Det kommer en pekefinger fra Høyre i dagens politiske kvarter. Et krav om at Stortinget må besinne seg og passe bedre på skattebetalerne sine penger i krisetid. NHO svarer de bør forberede seg på å punge ut mer, og det ganske raskt. God morgen og velmøtt til Politisk kvarter. Heidi Nordby Lunde, arbeidspolitisk talsperson for Høyre. Konkret, hva er det som får deg til å si at Stortinget nå må besinne seg? For det første så var det viktig og riktig at regjeringen kom med kraftfulle tiltak for å kompensere for de som over natta mistet muligheten for å gå til arbeid og sikre arbeidsplasser over hele landet. Men samtidig så er det ingen tvil om at når vi reduserte arbeidsgiverperioden fra 15 til 3 dager, så gjorde det for eksempel permittering til et førstevalg i stedet for et sistevalg som det som regel er. Og i tillegg så gikk jo da disse pakkene gjennom Stortinget, og når man skal lytte veldig nøye etter når politikere snakker om forbedringer, for det betyr ofte at man bruker mer penger. For da dette gikk gjennom Stortinget, så utvidet man også hvor lenge arbeidstaker kan få full lønnskompensasjon, og det gjør jo at vi i dag har over 320 000 permitterte, samtidig som vi ser udekket behov, for eksempel i landbruk, logistikk, lager og andre virksomheter som faktisk går på jobb hver dag for å holde Norge i gang. Og for mange av disse så er det ikke lønnsomt å jobbe, rett og slett. Nei, vi har fått eksempler på blant annet at når du har full lønnskompensasjon, så vil det ikke lønne seg å gå ned i lønn for å ta andre typer arbeidsoppgaver. Og det gjelder alt fra sykepleiere som har forsøkt å ta vakter på sykehjem, som da får mindre betalt enn å være på dagens fulle lønnskompensasjon. Og når vi nå ser at flere da diskuterer å utvide dette fra dagens 4 uker til at det skal gjelde ut sommeren, så må Stortinget besinne seg for dette. Vi skal komme med kraftfulle virkninger. Pakker, men Norge har ikke råd til å holde på sånn over lengre tid, og da må vi tenke oss om. Er det en advarsel fremover du kommer med, eller er det også en advarsel om at det til nå har vært litt rause med pengebruken? Ja, jeg mener jo at i debatten rundt noen av disse pakkene så har det jo sneket seg inn en del interesser som ikke har noe med og det, de kraftfulle tiltakene vi trenger for å kompensere for de som mister jobben sin i dag og å holde virksomheter i gang, som for eksempel rassikring på Vestlandet og, eller utbygging av bredbånd. Det er ikke noe dårlig forslag, men det er ikke det som sikrer dagens arbeidsplasser, og det er ikke det som sikrer inntekten til dagens arbeidstakere. Og sånne ting synes jeg ikke Stortinget skal gjøre. Men Nordby Lunde, Høyre har stemt for samtlige krisepakker, også etter at de var innom Stortinget. Det har stilt Stolte på pressekonferanser og sagt at det er viktig å bruke mye penger raskt. Er det dine egne også du retter en pekefinger mot nå? Absolutt. Jeg mener også i en krisesituasjon så skal Høyre være Høyre, og vi skal sørge for at vi skal bruke de pengene som trengs, men vi skal fortsatt bruke pengene riktig. Så når jeg sier at Stortinget må besinne seg, så gjelder det hele høyresiden, fordi jeg har ikke så stor tillit til venstresiden på denne siden. Men mener du høyresiden har vært flink nok til å snakke om måtehold i denne situasjonen? Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes at vi kunne vist til hvor vi mener at man går for langt. Samtidig så har jeg veldig stor forståelse for at man har hatt et ønske om at vi skal stå sammen i krisen og om krisepakkene, også for å skape tillit til det politiske Norge. Og det har nok vært viktig som en symbolsk, men nå fremover må vi i hvert fall være tydeligere på hva som er riktig og viktig tiltak mot hva som kanskje er litt mer særinteresse og unødvendig pengebruk, også i en krisesituasjon. Trygve Slagsvold Vedum, leder i Senterpartiet. Pekefingeren til Nordby Lunde er rettet mot hennes egne, men også mot deg. For det var blant annet Senterpartiet som fikk gjennom bedre ordninger for de permitterte. Nå ser du resultatet. Over 300 000 er permitterte. Kan det ha gjort krisepakka for arbeidstakere litt for god? Det var helt nødvendig at vi gjorde det vi gjorde. Og vi syntes det var for brutalt det som kom fra regjeringen, at arbeidstakere skulle gå ned til 62% lønn etter 2 dager, for det var forslaget til regjeringen. Og så sa vi i Stortinget at nei, det går ikke an. De må få lov til å beholde opp til 6G i 20 dager. Og så går det da ned til ca. 70%. Så det er jo ikke sånn at dette er noe gullkanta for noen. Men det var nødvendig for å gi inntektssikring. Og det som var så brutalt nå var at folk ble permittert over natta. Vanligvis når man blir permittert så har man et forvarsel. Man vet at ting kan skje. Man kan tilpasse seg. Her var det ikke mulig. Og så lagde vi en ordning for selvstendig næringsdrivende.
Ja. For selvstendig næringsdrivende hadde null... Men dette har jo gjort, denne gode ordningen har jo gjort at det for mange ikke lønner seg å jobbe, og har Senterpartiet forlatt arbeidslinja i krisetid? Nei, vi står 100% på arbeidslinja. Men når det lager ordninger som er så gode at det ikke lønner seg å jobbe, ja, det blir veldig forenklet. Da bryter jo arbeidslinja. Det blir veldig forenklet, for man må, først og fremst må man sikre folk, at ikke folk går over ende, og så må man sikre bedrifter. Og det var de to tingene vi gjorde den første helgen. Punkt 1, med bedre permitteringsregler. Punkt 2, med å sikre selvstendig næringsdrivende. Og punkt 3, med at vi tok bort kostnadene for norske bedrifter hvis folk ble syke eller folk var hjemme, syke barn. Det var svært viktige grep for å sikre norske bedrifter, gi den trygghet. Og neste runde så har vi kommet til andre typer pakker for å skape aktivitet. Nordby Lunde snakker litt nedlatende om... Det skal vi komme tilbake til, Slagsvold Vedum. Jeg skal bare høre en reaksjon til først, for vi har med oss Ole-Erik Almli, administrerende direktør i NHO. Heidi Nordby Lunde sier bedriftene gikk fra å ha permittering som siste valg til å ha det som første valg. Er det riktig? Altså, og nå ser vi over 300 000 permitterte. Er det rett analyse? Nei, det er det ikke. Og vi må huske på at vi var i en helt ekstraordinær situasjon de dagene, og vi er i en helt ekstraordinær situasjon. Så for oss er det ingen som er i tvil om. Nei, så derfor så var det behov for å gjøre ekstraordinære tiltak. Og når vi snakket om at vi måtte sikre folk, og vi måtte sikre virksomhetene, slik at man kommer seg gjennom de første dagene og ukene, slik at ikke sunne bedrifter går konkurs, så var det veldig viktig for oss. Og når staten stengte ned med det som resultatet at noen måtte stenge virksomheten sin med en gang, eller bare få dager etterpå, så var det rett og rimelig at man ikke ble sittende med regninger på det. Og det gjelder også når de som da plutselig ble permittert, det var i familier så var det to som ble permittert, det var også å sikre at de hadde også inntekter til å komme seg gjennom, for det var ikke noen annen jobb å gå til. Det var ikke sånn at du fikk noen mobilitet i et arbeidsmarked, eller i at bedrifter kunne omstille seg over natten, for det var ingenting som skjedde da. Og nå er vi også fortsatt der, men det både Nordby og Slagsvold Vedum er inne på, er at vi må jo raskt komme dit at vi kommer i gang igjen, slik at virksomhetene kommer seg i gang igjen, for det er ingen virksomheter som ønsker å ha folk permittert. Folk vil være i jobb, og virksomhetene vil ha folk i jobb. Så feil, da må vi komme dit raskest mulig. Feil analyse, Nordby Lunde, og litt for brutalt å høre med Slagsvold Vedum seier. Ja, her er det to litt forskjellige ting. Det ene er jo nettopp, som Slagsvold Vedum var inne på, å sikre inntekten til de som ble permittert mye raskere enn tidligere. Og det synes jeg er riktig og viktig det Stortinget gjorde der. Men Stortinget gjorde noe mer. Man utvidet også med flere dager, og man inkluderte flere i permitterings- og dagpengeordningene. Og det synes jeg man skal kunne diskutere. Så er jo heldigvis... Men synes du det gikk for langt? Jeg synes i hvert fall nå fremover, når vi allerede nå diskuterer om man skal utvide med mer enn 20 dager, og at man skal få full lønnskompensasjon ut sommeren, det mener jeg går alt for langt, og de kravene ser vi allerede komme. Så er heldigvis norsk næringsliv mer enn hos bedrifter, og jeg har også snakket med bedrifter gjennom de to siste ukene, som forteller at jo, permittering ble et førstevalg, for de kunne ikke risikere å sitte med arbeidstakere på full lønn, mens hele resten av Norge gikk i dvale. Ok, du, vi skal også snakke om denne kontantstøtteordningen til bedrifter. Fordi at du, Nordby Lunde, er uroa for at vi vil holde ulønnsomme bedrifter kunstig i livet. Hvor leser da? Ja, altså nå har jo også finansminister Jan Tore Sanner sagt at her har nok hurtighet gått foran presisjon, og det kan være veldig riktig når man skal veldig raskt på ballen for å prøve å holde bedrifter i livet. Men jeg synes egentlig Slagsvold Vedum har sagt en fin ting, og det er at man skal prøve å gjøre ting litt mindre ille. Og det betyr at vi ikke kan kompensere alle for alt, og jeg tror heller ikke når vi kommer på andre siden at alle vil overleve. Det er forskjell på en frisør som vil få kundene sine tilbake med en gang yrkesforbudet er opphevet, og et eventbyrå i Vesterålen som tilbyr valsafari til kinesiske turister, for det ene er et globalt marked som ikke kommer tilbake det første året, og kanskje heller ikke på mange år fremover. Men har man klart å lage en ordning som premierer de bedriftene som gjør den beste jobben i krisen? Det tror jeg, nei, her tror jeg vi har manglet litt presisjon, og man kan også diskutere innretningen av disse pakkene. Det kan godt hende at man må komme med nye pakker som er innrettet litt annerledes, men nå premieres jo for så vidt de som har hatt et høyt kostnadsnivå mot de som kanskje har høyere produktivitet og lavere kostnadsnivå. Du premierer de som går i dvale, i stedet for de som omstiller seg. Og vi har hørt fra spritprodusenter som har gått fra å produsere drikkevarer til håndsprit, klesprodusenter som har gått fra å produsere
klær til å produsere smittevernsforklær. Så vi vet at det er mange der ute som forsøker å holde Norge i gang, men de får ikke noe annen premie enn at de faktisk overlever, men deres konkurrenter går i dvale og blir kompensert av myndighetene. Og det er ikke sikkert at det er de som ringer staten først vi alltid skal lytte til med en gang. Slagsvold Vedum, en har laget en ordning som premierer deg som går i dvale. Det er ingen tvil om at det er noen utfordringer med den ordningen, for det er en ordning som egentlig ingen ønsket seg i utgangspunktet, men vi måtte gjøre det. For hvis vi ikke gjorde det, så ville det, ja, bedrift etter bedrift, lokalsamfunn etter lokalsamfunn gå over ende. Men er du enig i analysen? Har en laget en ordning som premierer deg som går i dvale og ikke klarer å premiere deg som omstiller seg raskt og har låge utgifter? Nei, men analysen er alt for enkel. Men selvfølgelig har den ordningen vi har laget, som koster ca. 20 milliarder kroner i måneden, noen utfordringer. Og det må man jo være helt ærlig på. Men allikevel så var det helt nødvendig. For alternativet var jo å sitte stille og se på at bedrift gikk over ende. Og vi er jo helt avhengig av de bedriftene når samfunnet begynner sakte men sikkert å komme opp igjen. Så det er en investering for fremtidig verdiskapning som Stortinget gjorde i forrige uke. Og det er dessverre sånn at hvis vi ikke hadde gjort det, så hadde vi fått mye høyere ledighet, mange flere permitterte, mye større problemer, og derfor så måtte vi bruke så store midler. Og det vi brukte da var ca. 50 milliarder kroner, og det er, hvis du tar oljeinntektene i fjor, så er det ca. Like mye som vi tjente per måned på olja i fjor, som vi nå bruker på sikre bedrifter i år. Og jeg tror det er en rett måte å tenke på. Vi må redde bedriftene våre, ikke la dem gå over ende, og vi må redde de tusenvis av arbeidsplassene som er rundt de norske bedrifter. Almli, du mener Norby Lunde overdriv når hun snakker om faren for å holde bedrifter kunstig i livet? Dette kommer ikke til å bli historien om den tiden hvor for få i konkurs. Det kommer til å være historien om den tiden hvor for mange i konkurs. Når en av tre av våre bedrifter sier at det er en reell frykt for at de går konkurs, så skal vi ta det på alvor. Dette har vært en nødhjelp. Jeg er jo helt enig med alle som sier at dette skulle jeg gjerne vært foruten. Jeg skulle gjerne ønske at alle bedriftene har kommet seg gjennom det uten at vi har hatt nødt til å komme med denne uhjelpen eller denne nødhjelpen. Men når det er gjort, så har det vært viktig å få gjort det, fordi at hurtighet var viktig. Det er snakk om å få dekke faste kostnader, sånn at sunne bedrifter kommer seg gjennom det, slik at vi trygger bedrifter og trygger jobber. Slik at det gjør det ikke noe da at usunne bedrifter også kan komme jo, seg gjennom det? For det er en fare, det er naturligvis en fare for at noen usunne bedrifter kommer seg gjennom dette også. Men det er nesten pris vi må tåle å ta, fordi at vi skal få disse bedriftene gjennom, slik at vi om noen måneder opp og går igjen. Og jeg må også få lov å si det at Neste steg må jo være å diskutere hvordan skal vi klare å komme ut av dette slik at vi får omstilling i norske bedrifter, slik at vi blir mer ledende internasjonalt enn vi var før. Jeg mener at norsk næringsliv må jo komme ut med styrket konkurransekraft på klimasiden, på digitalsiden, på teknologisiden, og der må vi jobbe sammen. Og du mener rett og slett at Norby Lunde og Stortinget må være forberedt på å punge ut mer? Ja, jeg tror at debatten både rundt revidert og statsbudsjettet blir annerledes nå, for at når IMF sier i dag til NRK at vi står overfor den verste økonomiske krisen siden 30-tallet, så kommer det til å være behov for en helt annen politikk på veldig mange områder. Jeg mener blant annet at du må ha skattelette på noen områder hvor vi ikke har fått det til. Heidi, jeg og du har jobbet med å kutte formuesskatten. Nå må vi få det til. Vi trenger ikke ha norske eiere som må lide ekstra fordi at det er norske. Nå må vi få styrke norske eierskap. Vi er nødt til å jobbe med infrastruktur. Vi må få digitalisert offentlig sektor mye, mye raskere. Vi må jobbe med et kompetanseløft på etter- og videreutdanningssiden, som gjør at alle sammen kommer seg gjennom det. Så vi kommer til å diskutere politikk i Politisk kvarter på en helt annen måte nå enn vi har gjort frem til nå. Mange krav til det du kan få bruk for pekefingeren din fremover, Heidi Norby Lunde. Ja, men det er ingen uenighet om at det viktigste var å sikre verdiskaping og arbeidsplasser både på kort og lang sikt. Men poenget er jo at du fortsatt skal bruke store penger, men du skal bruke de riktig, men noen skal betale for dette også. Og jeg tror nok dessverre for NHOs og min egen del at skattelettedebatten blir vanskeligere dersom de sunne bedriftene overlever på andre siden, også skal bli utsatt for den skatteregningen som noen er mer enn villig til å si dem, men som jeg er uenig i at det må komme i etterkant av dette, for dette er, som du sier, nødhjelp. Men okay, da må vi bruke ringet i formuesskatten som Almli foreslår her da. Hvis vi ikke bruker pengene riktig nå, og dette får langsiktige virkninger som vi nå ikke klarer å se, eller vi ser, men allikevel fortsetter å bare punge ut, som du sier, så er jeg redd for at skattedebatten blir veldig annerledes enn det både NHO og jeg kunne tenke meg. Ok, vi skal få en kort sluttkommentar til Trygve Slagsvold Vedum. Du har 10 sekunder. Men alle de målrettede skattekuttene har kommet fra Stortinget til nå, ikke fra regjeringen. Det gjelder avskrivningssatser, lavere moms så det der, og lavere arbeidsgiveravgift for norske bedrifter. Så Stortinget har vært veldig handlekraftig for å sikre konkurransekraft for norske bedrifter de siste ukene.
Og der sier jeg takk, Trygve Slagsvold Vedum, og minner om at før revidert budsjett skal legges frem i mai, er det ventet en krisepakke for mediene, flere milliarder til kommunene, en gjennomgang av situasjonen for kollektivselskaper, og kanskje en bedring i ordningene for inntektssikring. Så pekefingeren kan få god bruk i tida som kommer. Heidi Nordby Lunde, takk for at du kom til Politisk kvarter, og takk også til det ordet Erik Almli i NHO. Politisk kvarter var Vastri Randen.